Da tror jeg vi er live. Sitte og vente litt. Slappe av. La den alvorlige stunden gripe dere. Så jeg hadde en liten idé her for et par dager siden, at jeg tenkte det kunne være gøy, nå som alle sitter innelåst i sine tusen hjem, og lese litt ifra boken min. Jeg har tidligere hatt en idé om å lese inn denne boken som en podcast, men det har det aldri blitt noe av. Jeg har gitt ut to bøker, og den første boken min, håndbok i kris... Nei, placebo-defekten, den første boken. Placebo-defekten, den ser dere cirka der... For de som ser på. Den var så heldig å oppdage plutselig litt tilfeldig her i høst at den allerede er lest inn som lydbok. Den er det mulig å få tag på hvis dere går inn til Norsk Lyd- og Blindeskriftbibliotek på nlb.no og søker om medlemskap hvis du kvalifiserer, hvis du har lesevansker av forskjellige grunner, så går det an å bli medlem der og låne den boken der inne. Den var noen timer. Men denne her boken, håndbok i krisemaksimering, finnes ikke som lydbok, så derfor tenkte jeg, jeg kan jo bruke litt tid. Når jeg likevel sitter her, og dere sitter der, til å lese dette inn, så får vi se hvordan det blir. Jeg aner ikke hvor lang tid det kommer til å ta. Jeg aner ikke hvor lenge jeg kommer til å drive på hver kveld. Jeg får bare se hvor lenge stemmen holder, og hvor lenge jeg føler det er fornuftig. Prøver å slutte sånn cirka etter et... Når et kapittel avslutter, så får vi se hvor lang tid det tar. Disse episoderne blir liggende både på Facebook, regner jeg med, og ikke minst på YouTube-kanalen min. Så for de som ikke får med seg alt, så går det an å gå inn der og høre tidligere episoder, eller gå tilbake til starten, hvis ikke dere fikk med dere starten. Det er fullt mulig. Og da er det jo veldig hyggelig om dere har lyst til å abonnere på YouTube-kanalen min, som heter Tvilsomt med Tjomli. Ja, så kan dere følge Facebook-siden min på facebook.com/sagsynt hvis dere ønsker det. Jeg kommer til å annonsere disse hver dag, minner dere på det. Men hvis dere går inn på YouTube-kanalen eller Facebook og følger litt med i løpet av dagen hver dag, så vil dere se at det dukker opp en ny broadcast livesending som dere kan få en, tror det er en knapp du kan trykke på for å få en påminnelse, sånn at ikke du glemmer det vekk. Så, den første boken min, Placebo-defekten, den kom ut på Humanistforlag i 2013. Den andre boken min, Håndbok i krisemaksimering, som jeg skal lese nå, kom ut i 2016 og gitt ut på Spartacus Forlag. Den synes jeg er høyaktuell, alltid, for alle samfunnsdebatter som pågår omtrent. Og nå som jeg er inne i det som noen vil kalle for krisetider og media, til dels med rette, krisemaksimere kanskje på noen områder, så kan det være greit å ha en liten innføring i hvordan en skal håndtere informasjonen for ifra media og andre kanaler. Og det er det denne boken handler om. Så ser dere at jeg har vært frekk nok til å legge opp et nummer på skjermen. Hvis det er noen som har lyst til å støtte dette prosjektet med noen kroner, så går det an å vipse til det nummer dere ser i den blå sirkelen. Nå som dere får boken gratis opplest, så er jo det veldig hyggelig å få litt støtte der. Dere kan også støtte meg med å gå inn på tjomli.com/bestill, som dere ser øverst på skjermen. Der går det an å bestille begge bøkene, enten som en bokpakke eller hver for seg. Så det setter jeg jo veldig pris på. Sender dere inn en bestilling der, så får dere en signert bok med en liten hilsen tilsendt i posten. Men da... Ladies and gentlemen, tror jeg vi må begynne. Jeg har kaffe og jeg har cola til å fukte stemmebåndene underveis. Så satser vi på at dette går bra. Og som jeg skrev på Twitter og Facebook, så har jeg valgt å lese dette, ikke på dialekt, for det er litt kronglete å simultan oversette såpass mye tekst i hovedet mitt. Så jeg kom til å lese på en slags bokmål, sånn at det blir litt lettere å bare ta det rett ifra arket. Men da begynner vi fra starten.
Og første kapittel, første del av boken, den delt i to deler med en del underkapitler. Første del heter «En innføring i krisemaksimering». Jeg hadde planen klar. Hvis jeg hørte skrik bakerst i bussen, skulle jeg umiddelbart dytte min datter ned på gulvet og kaste meg selv rundt og bak skilleveggen mellom de to fremste setene og utgangsdøren i bussen. Der fremme ville jeg være noenlunde beskyttet mot angrep en kort stund. Jeg hadde allerede sett meg ut noen løse gjenstander i bussen som kunne brukes som slagvåpen, og nøye studert mekanismen for nødåpningen av dørene. Men det viktigste var psyken, det å ikke nøle, det å innse at livet var i fare, og at det eneste riktige å gjøre var å gå inn for å skade. Her sto det om liv eller død. Og hvis jeg havnet i håndgemeng med en av bussterroristene, måtte jeg gå inn for å skade, skikkelig, gjøre vondt, sette ham ut av spill. Jeg måtte reagere hardt, kontant og med mål om å påføre mest mulig smerte og skade på kortest mulig tid. Presse en finger hardt inn i øyet på ham. Bite med all kraft til blodet sprutet. Knuse bussjåførens kortautomat inn i skallen på ham. Det var vårt eneste håp, fordi jeg visste at de nok ikke ville nøle med å drepe meg. Jeg hadde planen klar. Jeg kaldsvettet og hadde høy puls. Faen at vi skulle havne i denne situasjonen. Jeg var rede til kamp, og ved siden av meg satt min datter på 9 år med iPad og hodetelefoner og ante fred og ingen fare. Heldigvis, fordi hele det skumle scenarioet utspilte seg utelukkende oppe i mitt eget hode. Og derfor ble det. En fantasi. En absurd fryktreaksjon, hinsides all fornuft. Bussturen fra Göteborg til Oslo forløp rolig og udramatisk. Det på tross av at to unge menn med arabisk utseende og ryggsekker hadde gått på bussen rett før grensen til Norge. To unge menn. Kanskje nyradikaliserte islamister. De hadde tross alt skjegg. Og hva hadde de i sekkene? Bomber? Kniver? Pistoler? De så litt nervøse ut da de ventet på å gå på bussen. Jeg studerte dem nøye. Var det vår tur til å være uheldige offre for muslimske gærninger? Vår tur til å oppleve den tragedien jeg hadde lest om så altfor mange ganger i det siste? Bataclan, Charlie Hebdo, Orlando, Nice, Paris. Historia jeg hadde fått så mange detaljer om fra aviser, TV og sosiale medier at det nesten føltes som om jeg hadde vært der selv. Bilder av blodige lik, videoklipp av flyktende, skrikende mennesker, skildring etter skildring fra vitner på stedet, lydopptak av skyting, pressens oppsummeringer av hva som hadde skjedd, minutt for minutt, tragedie for tragedie, fra rolig hverdagsliv til det absolutte helvete i løpet av få minutter. Historiene var så kjente. De satt i ryggmargen min, i hodet og i hjertet. Jeg kaldsvettet. Min slåss- eller fryktmodus var innstilt på slåss. Min nevrologiske bryter var i angrepsmodus. Det var ikke noe sted å flykte her i denne hermetikkboksen på hjul som vi var fanget i, på vei over norske grenser i 80 km i timen. Fellesnevneren var så klar. Unge muslimske menn, sinte på verden, i kamp for verdier, klare til å ofre seg selv for noe større. Og nå var de på bussen vår. De satt helt bakerst, og jeg hadde planen klar. Hvordan har jeg blitt sånn? Så totalt krisemaksimerende. Jeg som har lest statistikkene, som vet at risikoen for å bli utsatt for terror på bussen er mye, mye mindre enn for at bussen skal kjøre av veien og drepe oss alle på den måten. Jeg som vet så inderlig godt at å generalisere på grunnlag av etnisk opprinnelse, på grunnlag av utseende, er totalt meningsløst og så veldig, veldig feil. Hvordan kunne jeg tenke at de to unge mennene var en trussel? Hvordan kunne jeg gjøre et slikt mentalt overgrep mot deres frihet gjennom å stemple dem som mulige mordere og beskue dem med frykt? Svaret er ganske enkelt. Mennesker er fundamentalt irrasjonelle. Vår evne til å vurdere risiko, vår fryktrespons og våre instinktive følelser om verden rundt oss er bare i liten grad basert på fakta, statistikk og en nøktern kunnskapsbasert prosess. På det emosjonelle planet er vi fortsatt ganske så primitive, spesielt når det kommer til de følelser som er viktigst av alle, de som handler om vår overlevelse. Uten frykt vil vi fort havne i farlige situasjoner og dø altfor unge.
Derfor føler vi mye frykt, men en stor del av det som har formet trusselbildet vårt basert på de inntrykk vi får via media. Det gir oss et forvrengt bilde av virkeligheten, fordi media ikke gjengir verden slik den er. Media fokuserer mest på de små fragmentene av verden som slik de trenger at den skal være for å fange oppmerksomheten din og tjene penger. Den amerikanske journalisten Ta-Nehisi Coates har formulert det slik. Volden er ikke ny. Det er kameraene som nye. Verden blir stadig tryggere og bedre, men aldri før har vi hatt muligheten til å se, lese og høre om alt det forferdelige som skjer. Det stillere enn før, men informasjonen har likevel aldri vært mer øredøvende. Det finnes noen helt konkrete virkemidler som journalister og samfunnsdebattanter bruker for å krisemaksimere. Jeg vil i denne boken ta for meg 9 grep som ofte går igjen. Det falske nullpunkt som forviller oss om risikoaspekter. Feil fokus som gir oss et for snevert bilde av virkeligheten. Overdrivelser og unøyaktigheter som forvrenger fakta. Selvoppfyllende profetier som får media til å skape problemet de selv rapporterer om. Bruk av kald statistikk som gir et altfor unyansert bilde av samfunnet. Selektiv bruk av statistikk som skaper tendensiøse vinklinger. Skylapper som gjør oss blinde for hvor skoen egentlig trykker. Overdreven tillit til enkeltstudier som fører oss ut på de vitenskapelige vidder. Ukritisk bruk av eksperter som ofte undergraver vitenskapelig konsensus. Disse virkemidlene vil jeg du skal bli godt kjent med slik at du kan bli en mer kritisk leser. Vi har alle et ansvar for å ikke bidra til å spre feilinformasjon. Ved å være en kritisk og oppvakt konsument av nyheter kan du bidra til å motverke urettferdighet, fremmedfrykt, helsehysteri, desinformasjon og mytebygging. Ikke for å virke krisemaksimerende, men det har aldri vært viktigere enn nå. Ja, det var innledningen. Så startet del 1. Er det flere kriser nå enn før? Første kapittel. Steinalderhjernen møter det moderne informasjonssamfunn. Midt på 70-tallet gjorde geografen og psykologen Roger Hart noe som frem til da hadde vært forbeholdt forskningen på sjimpanser og gorillaer i den frie natur. Se for deg forskeren Diane Fossey. Hennes arbeid ble popularisert gjennom filmen «I gorillaens rike», hvor hun ble spilt av Sigourney Weaver. Fossey observerte gorillaer i Kongo på litt avstand, møysommelig og aktsomt. Hun kartla, noterte og eksponerte for verden deres fascinerende lille samfunn og liv. Gjennom å følge gorillaens egen oppførsel klarte hun å skape kontakt og kommunisere med dem. Få år senere gjorde Hart mye av det samme, men da på mennesker. Han begynte å observere en gruppe barn i alderen 3-12 år i en liten by i Vermont, USA. Han filmet, noterte og tegnet kart over barnas bevegelser og aktiviteter. Dag ut og dag inn, fra morgen til kveld, i 2,5 år. Han fulgte dem hver gang de vandret av gårde uten voksne til stede, og fikk se dem oppsøke farlige steder, hemmelige steder og steder de egentlig ikke fikk lov til å gå. Gjennom intervjuer og samtaler fikk han dem til å fortelle om sin utforsking og lek, og han noterte ned lange journaler med detaljerte beskrivelser av deres erfaringer og opplevelser med verden de vandret rundt i. Det han fant var at barna, selv om de bare var 4-5 år gamle, hadde en svært stor grad av bevegelsesfrihet. De beveget seg rundt i hele nabolaget, og før de var 10 år hadde de som regel vært overalt i byen. Barna fikk i stor grad leke ute hvor de ville, uten følge av voksne. De fikk utforske, leke og leve uten at foreldrene kontinuerlig kikket dem over skulderen. Var ikke foreldrene redde for at barna skulle bli kidnappet og bortført, seksuelt misbrukt eller drept? Nei, egentlig ikke. På den tiden var ideen om den farlige fremmede mannen som skulle kidnappe og voldta barnet ditt, stort sett en fremmed idé. Stranger danger var et ukjent konsept. Folk hadde knapt hørt om noe sånt, og i hvert fall ikke lest detaljerte skildringer av hva det skjedde. Katastrofetankene var i stor grad fraværende,
fordi de rett og slett ikke visste om dem. I dag er det annerledes. I dag har de fleste foreldre hodet fullt av bilder, følelser, frykt og katastrofetanker. De vet. De har lest, sett, hørt, opplevd globale katastrofer gjennom TV-skjermen eller nettleseren. Det har endret den moderne forelder betraktelig, og som konsekvens endret barndommen til dagens unge. Det virker i hvert fall slik. Men kanskje er det bare en illusjon? Kanskje var det ikke så annerledes for noen tiår siden? Roger Hart ønsket å se om han kunne dokumentere slike endrede holdninger i praksis. Derfor gjentok han studien sin rundt 30 år senere, midt på 2000-tallet. Han oppsøkte samme lille by i Vermont, og begynte å kartlegge bevegelsene og opplevelsene til en stor del av barna, av de nå voksne barna han studerte 30 år tidligere. Det han fant var en dramatisk endring. Da han ba disse barna om å vise ham hemmelige og farlige steder, tok de ham sjelden lenger av gårde enn en spasertur rundt eiendommen hvor de bodde. Den bevegelsesfriheten deres foreldre hadde hatt var fullstendig forduftet. Nå var ideen om at barna kunne løpe av gårde og underholde seg selv hvor de selv ville, så lenge de kom hjem til leggetid, helt borte. Foreldrene ønsket å vite hvor barna var til enhver tid, og de skulle helst ikke bevege seg utenfor synsvidde. Det er kanskje ikke så rart, tenker du, fordi verden er tross alt blitt et mye farligere sted i dag enn den var på det rolige 70-tallet. Problemet er bare at det ikke stemmer. Mengden kriminalitet i den lille byen i Vermont var praktisk talt uendret i løpet av de rundt 30 årene mellom de to undersøkelsene til Hart. Demografien var også uendret. Byens befolkningssammensetning og karakter var ikke vesentlig forskjellig på 70-tallet og i det nye årtusen. Det fantes ingen rasjonell grunn for at barna skulle ha så mye mindre bevegelsesfrihet i 2005 sammenlignet med 1975. Byen var ikke blitt farligere å bo og leke i, men forskjellen i oppdragelse og levemåte var likevel påfallende. Hart intervjuet foreldrene i et forsøk på å finne ut hva som forårsaket denne endringen. Svaret han fikk var enkelt og greit – frykt. Eller som en av foreldrene selv uttrykte det. «Du vet, man vet aldri hvem som befinner seg der ute, eller hva disse gærne folkene finner på.» Personen som sa dette var ironisk nok et av barna som man på filmopptakene til Hart kunne se hadde enorm frihet selv tre tiår tidligere. Da Hart ba de nye barna fortelle ham om et skremmende sted, kunne de finne på å ville ringe sin mor for å be henne hjelpe til med å forklare hvor det var. Noe slikt skjedde aldri da han intervjuet barna på 70-tallet. Da var de skremmende stedene plasser hvor foreldrene aldri selv hadde vært med barna. Barna hadde utforsket disse helt alene. I det nye årtusenet gikk ikke det lenger. De voksne fulgte med, overalt, hele tiden. En annen endring Hart merket seg var at de moderne foreldrene iblant ba om å få være til stede da han intervjuet barna deres. Noe slikt hadde heller aldri skjedd på 70-tallet. Foreldrene som ba om dette fikk sitt ønske høflig avvist, men den nye frykten foreldrene hadde, dette var folk som selv hadde blitt intervjuet av samme mann da de var barn og burde vite at det var trygt og ordentlig, er interessant å merke seg. Selv det å la en voksen mann snakke med barna deres på tomannshånd vekket frykten i dem. Hvem vet hva disse gærne folkene finner på? Vi vet i dag for mye om verdens farer til at vi klarer å stole helt på fremmede, og til at vi klarer å stole helt på barna våre. Irrasjonell frykt. Verden er tryggere enn noensinne før, så denne overdrevne fryktreaksjonen og behovet for overvåking og kontroll av barna er således særdeles paradoksal. Kriminaliteten i den vestlige verden har pekt i samme retning de siste 10 årene, nedover. Både i USA og i Norge synker kriminaliteten år for år. I USA er det mindre voldelig kriminalitet og færre drap i dag enn det var på 70-tallet. Det er også tryggere i Norge i dag enn det var da jeg var barn, og man legger statistikk for kriminalitet, drap og vold til grunn. Trafikksikkerheten er gått opp, færre barn skades alvorlig i lek, færre barn dør av sykdommer, og risikoen for å utsettes for tyveri, ran eller vold er mindre. Barnedødeligheten synker globalt, og levealderen går opp. Likevel går vi rundt med større katastrofetanker nå enn før.
Ifølge politiets nasjonale innbyggerundersøkelse fra 2010 hadde hele 77% av befolkningen inntrykk at det var blitt mer kriminalitet i Norge det siste året. Realiteten er likevel at vi nesten må 3 tiår tilbake for å finne samme lave tall for kriminalitet som i dag her til lands. Den har sunket jevnt og trutt de siste 15 år, etter en topp rundt årtusenskiftet. Hvorfor er vi blitt så redde? Hvorfor tror vi at verden er blitt farligere når det motsatte er tilfellet? Svaret på dette paradokset ser ut til å ligge i evolusjon. Vår hjerne har over millioner av år utviklet seg til å føle frykt som et viktig middel i vår selvbeskyttelse. Når vi ser eller hører noe som virker mistenkelig, for eksempel noe som knirker i huset midt på natten, opplever vi frykt. I nesten alle tilfeller er det vi hører eller ser helt ufarlig, men evolusjonen har lagt terskelen for å føle frykt svært lavt. Den lave terskelen for frykt kan kanskje forklares som resultat av enkel matematikk, et kalori- eller energiregnskap. Legen Randolph Nesse har beskrevet det slik. Du er en jeger som står ved et vannhull. Plutselig hører du et dyr bak en liten haug i nærheten. Lyden kan stamme fra en løve eller en apekatt. Burde du flykte? Lyder laget av løver er normalt kraftigere, så det kommer an på hvor høy lyden er, den relative mengden av løver og apekatter i området, og energikostnaden ved å flykte sammenlignet med å ikke flykte hvis det faktisk er en løve. Hvis kostnaden ved å flykte, det vil si at du får et panikkanfall, er rundt regnet 200 kalorier, og den gjennomsnittlige kostnaden ved å ikke flykte, hvis du faktisk ender opp med å måtte slåss mot løven, er 200 000 kalorier, så burde du flykte hvis lyden er kraftig nok til at sannsynligheten for at en løve nærmer seg er mer enn en tusendel. Det betyr at i 999 av 1000 tilfeller vil panikkopplevelsen være en falsk positiv, men likevel helt normal. Sett i et evolusjonært lys tilsier altså et enkelt energiregnskap at det er mer fornuftig å ha en lav terskel for å føle frykt, fordi man kan tåle svært mange falske positiver før man går i minus kalorimessig målt over tid. I en tid med begrensede ressurser, den gang hver kalori måtte spares for å overleve, var det mer ressurssparende å bruke noen få kalorier på å flykte unødvendig ofte enn å bruke mange ganger flere kalorier på å redde seg selv fra et farlig angrep. Dette ser vi fortsatt hos dyr. Med unntak av de tammeste husdyr er de fleste dyr fulle av frykt. De er bokstavelig talt reddharer. Alt fra edderkopper til elger rømmer bare de ser eller lukter en potensiell trussel. Frykt er en fundamental overlevelsesmekanisme, og terskelen er derfor satt veldig lavt. Evolusjon har over tid justert denne terskelen for å føle frykt til å ligge et sted som er overlevelsesmessig gunstig med tanke på energiforbruk, men ikke så lavt at frykten hindrer oss i å fungere i hverdagen. Hvis vi var så redde for alt at vi ikke lenger våget å skaffe oss mat eller møte en partner for sex, vil heller ikke genene bli videreført. De aller reddeste genene døde altså ut gjennom naturlig seleksjon. På den andre siden kan vi si at de som hadde gener som gjorde at de for sjelden følte frykt, bærerne av de modigste eller mest dumdristige genene, oftere døde fordi de ikke reagerte på en fare de burde ha sett komme. De som derimot følte mer, men ikke for mye frykt, var også mer forsiktige og oppvakte uten å bli helt handlingslammet i hverdagen, og hadde da større sjanse for å overleve. De levde lenge nok til å føre sine fryktfølende og passe modige gener videre. Det å tolerere falske positiver i fryktresponsen var altså overlevelsesmessig gunstig i en tid hvor Homo sapiens stort sett levde i små grupper, hvor alle inntrykk kom fra deres nære omgivelser. Hvis man opplevde noe som ga en følelse av frykt, var det nødvendigvis også noe som man sto i umiddelbar risiko for å føle konsekvensene av selv. Det som skapte frykt var noe du observerte direkte, noe som var der du var. Det eneste unntaket var kanskje en og annen historie fortalt rundt lærbålet. De fleste tilfeller av fryktrespons var likevel praktisk nyttige. De beskyttet personen mot en reell fare for dem i deres omgivelser der og da. I dag er situasjonen en helt annen, og det er en relativt ny tilværelse vi befinner oss i.
Bilder, lyd og video av folk som drepes, fly som styrter, barn som dør, bomber som eksploderer, folk som kjøres i hel, så vel som en uendelig strøm av nyheter om voldtekter, forsvinninger, vold, sykdom, ulykker, naturkatastrofer og drap, har bare eksistert de siste få tiår. Med internett og sosiale medier har mengden av slik informasjon eksplodert ytterligere. I dag utsettes vi for inntrykk som skaper frykt i oss hele tiden. Problemet er bare at nesten alle disse inntrykkene gjelder hendelser som vi aldri står i reell fare for å oppleve selv. De finnes som regel ikke i vår umiddelbare nærhet. Farene er ikke der hvor vi er. Det er inntrykk fra andre deler av verden, kanskje fra en annen tid. Og det er inntrykk fra hendelser som statistisk sett aldri vil ramme noen av oss, men som virker hyppig og nære fordi vi får formidlet enhver slik hendelse fra hele kloden. Futuristen og forfatteren Ray Kurzweil har formulert det slik. Folk tror at verden stadig blir verre. Vi ser det både på venstre og høyre siden, og vi ser det i andre land. Folk tror verden blir stadig verre. Det er inntrykket folk har. Men det som i realiteten skjer, er at informasjonen vi har om alt det som er galt i verden, blir stadig bedre. For et århundre siden vil det være en strid som visket ut nabolandsbyen, og du vil aldri høre om den gang. Nå kan det være en hendelse på den andre siden av kloden, og du hører ikke bare om den, du opplever den. Eller mer presist, verden blir ikke stadig verre, det er informasjonsmengden som blir stadig mer omfattende. Vårt fryktsenter bombarderer seg inntrykk som på ingen som helst måte er relevante for vårt liv, men som vi ikke har noen mekanisme for å filtrere bort. Frykten vår trigges om igjen og om igjen så hyppig og intenst at vi ender opp med å føle oss reddere og reddere. Den primitive delen av hjernen takler møtet med moderne teknologi dårlig. Mekanismen i hjernen som responderer på inntrykk og skaper en følelse av frykt, er forenklet sagt den samme hos deg som hos en hare. Vi er som reddharer å regne hva gjelder prosessering av frykt. Verden har gått videre i et dramatisk tempo, men evolusjonen har ikke klart å holde følge. Risikoopplevelse. Selvkjørende biler er på full fart inn i vår hverdag. Det som bare for få år siden virket som en fantasi, er nå plutselig blitt virkelighet. Biler som kan føre seg selv er nå blitt så gode at de allerede er tryggere enn biler med mennesker som sjåfør, skal vi tro produsenter som Tesla Motors og Google. Globalt er trafikkulykker den fremste dødsårsaken blant personer mellom 15 og 29 år. Rundt 1,3 millioner mennesker dør i bilulykker årlig, noe som tilsvarer 3500 hver eneste dag. Mellom 20 og 50 millioner blir hardt skadet og invalidisert. I USA dør 33 000 hvert år, hele 90 personer hver eneste dag. På tampen av juni 2016 kom det første registrerte dødsfallet knyttet til en av Teslas selvkjørende biler. I ettertid har det vært omstridt i hvilken grad dette var bilens feil eller ikke, blant annet om autopiloten i det hele tatt var koblet inn. Men om vi regner med dette dødsfallet, er statistikken i skrivende stund ett dødsfall på nesten 210 millioner kjørte kilometer. I USA viser statistikken at det er én dødsulykke per 151 millioner kjørte kilometer med tradisjonelle biler med et menneske som sjåfør. I praksis kreves vesentlig mer data under ulike kjøreforhold og med ulike typer selvkjørende biler før vi kan si noe mer sikkert om hvor trygge disse bilene egentlig er. Men det er liten tvil om at vi i løpet av ganske få år kan si at selvkjørende biler er det tryggeste valget. Selvkjørende biler lærer tross alt av sine feil, en gang for alle. Når en situasjon som fører til en dødsulykke er registrert, vil dette kunne løses og dyttes ut som en oppdatering til alle andre biler, slik at de ikke havner i tilsvarende situasjon. Jo mer data som samles inn, dess tryggere blir bilene. Når min datter, som i dag er 9 år, er voksen, vil nok hun se tilbake på våre dager med gru. Tenk hvor uansvarlige folk var. Kjøre bilene selv? Det er jo galskap. Og hvordan kunne foreldre plassere sine barn i en bil de selv var føreren av, når de visste hvor mange som ble skadd eller drept i bilulykker forårsaket av uoppmerksomme menneskelige sjåfører hvert år?
Skal vi tro Elon Musk I Tesla Motors, deres selvkjørende biler allerede dobbelt så sikre som vanlige biler. Likevel vil det nok ta lang tid før folk flest føler seg trygge på å la førerløse biler overta trafikkbildet. Det mange etiske utfordringer knyttet til slike biler. For hvordan skal den prioritere liv? Hvis bilen har en passasjer, og en mor og barn plutselig tråkker ut I veien rett foran bilen, skal autopiloten da kjøre av veien for å redde mor og barn med risiko for at bilens passasjer drepes I krasjet? Eller burde bilen prioritere livet til sin passasjer? Hva om bilen må velge mellom å kjøre inn I en gruppe voksne som krysser gata, eller å svinge utenom og da meie ned et barn som leker I veikanten? Eller hva om valget står mellom å frontkollidere med en møtende bil, hvor de to passasjerene I den møtende bilen relativt godt beskyttet av karosseri, airbags og annet sikkerhetsutstyr, og dermed kan overleve, for å styre unna en person som plutselig hopper ut I veien, og som nesten sikkert vil drepes momentant i et sammenstøt? Det finnes mange slike scenarioer å vurdere, men til syvende og sist det ikke gitt at mennesker kan foreta slike vurderinger bedre enn en datamaskin kan, I hvert fall ikke I løpet av et brøkdel sekund. Dagens selvkjørende biler basert på et utilitaristisk prinsipp. Målet å minimalisere tap av menneskeliv, uansett om det passasjer eller noen utenfor bilen. Alle liv teller like mye. En serie spørreundersøkelser den siste tiden blitt gjennomført for å kartlegge hva folk mener om dette, og de fleste enige om at et utilitaristisk prinsipp det beste. Likevel avdekket undersøkelsene noen interessante tendenser. Hele 76% mente at det var mer moralsk for autopiloten å offre livet til en passasjer enn å drepe 10 fotgjengere. Støtten til slik utilitaristisk autopilot økte med antall fotgjengere som ble reddet, fra 23% støtte hvis en fotgjenger ble reddet, til 76% støtte hvis 10 fotgjengere ble reddet. Støtten sank derimot hvis de som ble spurt måtte tenke seg at et av deres egne familiemedlemmer var passasjer I bilen. 50% av de spurte sa at de ville kjøpt en selvkjørende bil som var programmert til å redde dem selv som passasjer, mens bare 19% ville kjøpe en slik bil om den var basert på et utilitaristisk prinsipp hvor alle liv var like mye verdt. Til slutt var det flere spurte som støttet tanken om at bilen kunne kjøre ned en fotgjenger for å redde 10 andre fotgjengere, enn for at den skulle offre dem selv som passasjer I bilen for å redde 10 fotgjengere. Resultatene ganske forutsigbare. Vi ønsker biler som programmert til å redde liv, men vi samtidig oss selv nærmest. Psykologien bak disse valgene likevel relevant for spørsmålet om hvor fort slike biler vil bli akseptert I allmenn bruk. For tør vi egentlig stole på at bilene vil beskytte oss bedre enn vi kan selv? Våger vi å la en datamaskin ta rattet? Vi reagerer ganske primitivt på frykt, og det påvirker vår opplevelse av risiko. Hva som farlig, og hva som ikke det. Denne menneskelige brist selve fundamentet for at media kan eksistere I den form de gjør I dag. Hvis vi hadde hatt et fullstendig korrekt bilde av relativ risiko til enhver tid, ville ikke saker om fjernkriminalitet og katastrofer på andre siden av kloden engasjert oss på samme vis. Kontroll og kunnskap. Det flere årsaker til at mennesker har en irrasjonell risikoopplevelse. En viktig faktor I hvordan vi opplever risiko handler om grad av egenkontroll. På starten av 60-tallet oppstod nye utfordringer knyttet til forurensing og energiproduksjon. Samfunnet trengte bedre og renere metoder for å skaffe energi, og et av de rene alternativene atomkraft. Men folk fryktet denne teknologien. Selv om vitenskapsmenn forsøkte å forklare folk at atomkraft mye tryggere enn alternativer, som for eksempel kullkraft, folk svært skeptiske. I 1969 publiserte ingeniøren Chauncey Starr en artikkel med titlen «Social Benefit versus Technological Risk», hvor han forsøkte å analysere hva som påvirket folks risikoopplevelse. Hans kanskje viktigste funn at vi opplever risiko som mer akseptabel hvis vi føler vi har kontroll over utfallet selv. Starr hevdet at folk lett aksepterte risiko for eksempelvis bilkjøring, hvor de følte de hadde kontrollen selv, men I mye mindre grad ville akseptere risikoen fra et atomkraftverk, hvor de følte at de ikke kunne påvirke sikkerheten, selv om førstnevnte risiko 1000 ganger større.
Overført til mitt innledende eksempel ville nok Star ha funnet at folk stolte mer på en bil de kjørte selv, men med høyere risiko, enn en førerløs bil som beviselig var tryggere, men hvor de selv ikke kunne føle samme grad av kontroll. Mye av den tidlige forskningen på frykt og risiko la likevel til grunn at så lenge folk hadde korrekt informasjon, ville de kunne foreta veloverveide vurderinger av risiko. Hvis man bare ga folk vitenskapelige fakta og korrekt statistikk, ville folk forstå og forholde seg rasjonelt til risiko. En mengde forskning har i senere tid vist at dette er feil. Vi er ikke så rasjonelle vesener. Psykologene Daniel Kahneman og Amos Tversky har forsket mye på risikoopplevelse og har identifisert flere faktorer som gjør at vi jo ofte vurderer risikofeil. Eksempler på dette kan være banale ting som at farer vi lett kan visualisere eller tenke oss til, oppleves mer skremmende enn farer vi ikke så lett klarer å se for oss. Vi kan for eksempel lett se for oss å bli voldtatt på gaten, det skaper levende bilder i oss, men de individuelle og personlige konsekvensene av fremtidig global oppvarming er mer diffuse. En annen faktor er at vi har en tendens til å plassere ulike hendelser i grupper eller kategorier basert på likheter. Men ved å gjøre det vil ofte ulike hendelser rangeres som like farlige, bare fordi de utad ligner på hverandre, selv om risikoen ved disse hendelsene kan være svært ulik. For eksempel tenker vi gjerne på plantevernmidler brukt i matproduksjon som en felles kategori av gift. Sprøytemidler er per definisjon farlig, tenker vi. Derfor skaper enhver rapport om funn av sprøytemidler i mat stor frykt, selv om sprøytemidlet som er funnet kanskje er 1000 ganger mindre giftig enn de sprøytemidler vi har lest om tidligere, og som har formet vår fryktbilde av disse kjemikaliene. Tilsvarende vil vi ofte også vurdere risiko basert på noe vi kjenner til fra før, og bruke det som utgangspunkt for å vurdere risikoen ved noe fremmed som minner om samme sak, uten at vi egentlig justerer kraftig nok for de faktiske ulikhetene. Ved å la forsøkspersoner gjennomføre ulike eksperimenter knyttet til pengespill, har psykologene også avdekket interessante tendenser, som at vi aksepterer lite risiko når det dreier seg om å vinne noe. Vi foretrekker altså en lav gevinst med stor sikkerhet for å vinne, heller enn en større gevinst hvor risikoen for å ende opp med ingenting er høyere. På den andre siden tolererer vi stor risiko hvis vi kan håpe på å ikke tape noe, heller enn å akseptere et sikrere, men mindre tap. Til slutt kommer kanskje det viktigste. Vi foretrekker det som er helt sikkert, fremfor det som er mindre sikkert, selv om endringen i risiko er lik. Et godt eksempel på dette er vaksiner, et tema jeg kommer tilbake til senere. Ulike forsøk viser at vi foretrekker tanken på en vaksine som reduserer risikoen fra en sykdom fra 10% til 0%, fremfor en vaksine som reduserer risikoen fra 20% til 10%. Vaksinens effekt er i begge tilfeller lik, og den gir samme grad av økt beskyttelse mot sykdommen. Likevel føles en vaksine som reduserer risikoen helt ned til null mye bedre. Det betyr også at enhver risiko som er større enn null, oppleves som likere enn alle gradsforskjeller over null. Hvis risikoen for noe er eliminert, føler vi oss trygge, men om risikoen er 5% eller 50%, er gjerne mindre betydning. Det er altså mange ulike faktorer som gjør at vår intuitive vurdering av risiko feiler. Interessant nok viser forskning at eksperter og fagpersoner ikke er bedre til å vurdere risiko enn det vanlige folk er. Den store forskjellen er bare at ekspertene er sikrere i sin sak enn det andre er, selv om risikovurderingene ikke er noe mer korrekt. Mens Starr mente at vi ville akseptere mye større risiko hvis vi følte at vi selv hadde kontroll over utfallet, har senere forskning av blant annet Paul Slovic vist at denne effekten kanskje er mindre enn hva Starr trodde. Starr overså nemlig psykologiske mekanismer som at hvis vi føler en aktivitet gir oss stor gevinst, aksepterer vi også høyere risiko. Hvis vi får stor glede av en aktivitet eller et produkt, tolererer vi også høyere risiko for aktiviteten eller produktet. Det er ikke uten grunn at folk fortsatt hopper i fallskjerm eller driver med basehopp, selv om mer enn 1 av 100 førstegangshopper i fallskjerm skades, og noe mindre enn 1 per 100 000 hopp fører til dødsfall. For ikke å snakke om at rundt 1 av 60 basehoppere dør av sporten.
Et annet eksempel ubeskyttet sex. Det høy risiko, men mange føler at det verdt det. Det som til syvende og sist avgjør hvordan vi opplever risiko, nettopp vår subjektive opplevelse av den, ikke hvor stor risikoen objektivt sett i forhold til noe annet. Vår opplevelse av risiko påvirkes derfor primært av tre faktorer. 1. I hvilken grad vi forstår risikoen. 2. I hvilken grad det frembringer en følelse av frykt. 3. Antall mennesker som utsettes for en gitt risiko. Skremmende kjernekraft. Et eksempel som omfatter mange av disse effektene i ett, nettopp det som inspirerte til STARS-analyser på slutten av 60-tallet, kjernekraft. Vi frykter kjernekraft. Hvorfor? På grunn av Tjernobyl-ulykken, i hvert fall om vi skal se til min egen generasjon. Tjernobyl noe mange av oss opplevde. Heldigvis på god nok avstand til at vi ikke tok direkte skade av det, men vi merket noe til de indirekte effektene. På gården jeg vokste opp på Sørlandet, måtte vi i lang tid nedfore sauene med spesielt fôr for å motvirke radioaktivitet sauene kunne ha fått i seg etter sommerbeitingen på heia. I noen deler av landet fortsatte dette til langt ut på 2000-tallet. Vi leste også om katastrofen i avisene da det skjedde. Vi så det på TV og hørte om det på radioen. Vi levde i frykt, fordi ingen visste helt hva som ville skje, og hvor farlig det radioaktive nedfallet var. På toppen av det hele har vi alle sett videoer og bilder av atomsoppskyer fra prøvesprengninger av atom- og hydrogenbomber, og bilder fra et utbrent Hiroshima og Nagasaki. Det er altså enkelt for oss å visualisere en kjernefysisk katastrofe. I tillegg plasserer vi kanskje en atombombe i samme risikokategori som en ulykke i en atomreaktor, og tenker da at faren er omtrent den samme. Vi kjenner til de vanvittige konsekvensene av en atombombe, hvor hundretusener av mennesker kan dø i løpet av kort tid, og vi overfører gjerne dette bildet til et kjernefysisk uhell, uten at vi egentlig i stand til å justere risikoen kraftig nok for å ta høyde for at det strengt tatt to svært ulike typer hendelser. De psykologiske effektene Kahneman og Tversky beskriver gjør seg altså gjeldende. Ergo opplever vi at atomkraft medfører svært stor risiko, men i realiteten atomkraft den formen for energiproduksjon som ser ut til å være desidert tryggest. Det gjort mange analyser av dette, med ganske varierende tall, men relativt sett konkluderer de fleste analyser med det samme. Det som tar mest liv uten tvil kullkraftverk. Per milliard kilowattime produsert tar kullkraft et sted mellom 2,8 og 32,7 menneskeliv. Atomkraft tar et sted mellom 0,2 og 1,2 menneskeliv. Der de 9000 dødsfall fra Tjernobyl tatt med. Betydelig sikrere altså. Vannkraft tar fra 1,0 til 54,7 menneskeliv, litt avhengig av om man inkluderer en serie katastrofale dambrudd i Kina i 1975 som tok over 230 000 menneskeliv. Og naturgass tar fra 0,3 til 1,6 menneskeliv. En studie publisert i 2013 fant at hvis alt fossilt brensel var blitt erstattet av kjernekraft, ville man i perioden 1971 til 2009 ha spart 1,8 millioner menneskeliv globalt. I Europa alene ville vi spart 670 000 menneskeliv. I 2013 estimerte man for øvrig at 23 000 mennesker døde årlig som en konsekvens av kullforurensing i Europa alene. En relativt ny studie fra Royal College of Physicians regnet seg til at det i Storbritannia dør 40 000 mennesker hvert år på grunn av forurensing fra fossile energiformer, noe som koster dem hele 20 milliarder britiske pund årlig. Biler og kraftverk står for det meste av denne forurensingen. I USA har man tilsvarende funnet at forurensing koster USA hele 131 milliarder dollar i året i samfunnsmessige utgifter, primært helserelaterte kostnader. Det meste av denne forurensingen kommer fra kraftproduksjon. Hvis man regner med dødsfall knyttet til klimaendringer i kjølvannet, økte CO2-utslipp og global oppvarming, har en analyse knyttet fossile energiformer til hele 5 millioner dødsfall årlig, mer enn de samlede dødsfall fra kriger, drap og trafikkulykker globalt. Atomkraft etter alle målestokker vesentlig tryggere.
både med tanke på ulykker og konsekvensene knyttet til forurensing og klima. Men det vanskeligere for oss å visualisere den samlede effekten av enkelstående dødsfall fra astma og hjertesykdom som springer ut fra forurensing, eller dødsfall fra ekstremvær og sykdomsepidemier knyttet til global oppvarming, enn det å se for oss den umiddelbare effekten av en atomulykke. Mediedekning og populærkulturens fremstillinger av kjernekraftens farer gjør også at den fremstår som farligere. Vi ser sjelden filmatiseringer av dødsfall knyttet til kullkraftverk, og når mange tusen mennesker i Kina dør på grunn av ulykker eller forurensing, får ikke det samme mediedekning som en atomulykke gjør. Tenk bare på Fukushima-ulykken i 2011. Den fylte avisforsidene og nyhetssendinger i lengre tid, og NRK meldte blant annet i mars 2015 at 1000 Fukushima-evakuerte døde i fjor, 4 år etter katastrofen. Her kunne vi videre lese. 11. mars 2011 er en dato japanerne ikke glemmer. Et jordskjelv utløste en tsunami. Deretter smeltet den ene reaktorkjernen ved Fukushima-anlegget. Over 18 000 mennesker har mistet livet. Det får det til å høres ut som at tusenvis av mennesker døde i en kjernefysisk katastrofe. Sannheten er at antall mennesker døde av radioaktiv stråling fra reaktornedsmeltingen i Fukushima var null. Forsker ved Frisch-senteret, Simen Gaure, påpekte denne misvisende nyhetsformidlingen i en kronikk i Aftenposten, hvor han skrev: «Men det var jo ikke sånn. Den helt store katastrofen var tidenes største jordskjelv og tsunami i Japan. De tusen evakuerte døde som følge av sykdommer som kan knyttes til evakueringsforholdene, ikke av stråleskader. Dette er gamle folk som slett ikke hadde lett med midlertidige boliger og kummerligere forhold.» I kronikken skriver han videre at de 18 000 dødsfallene NRK trekker fram var folk som omkom direkte i jordskjelvet og tsunamien. Liv gikk tapt under evakueringen, og fordi sykehus var ødelagte og oversvømte og ikke kunne tilby medisinsk hjelp til skadde. Stråleskader fra Fukushima-anlegget har derimot ikke tatt livet av noen, så vidt vi vet. Det forventes heller ikke at strålingen skal føre til annet enn en svak eller ubetydelig økning i krefttilfeller, som ofte er relativt enkle å behandle. Det er lett å tro at atomkraft er farlig. Media har fortalt oss det. Men i realiteten er det den tryggeste form for kraftproduksjon vi har, og kanskje en helt nødvendig løsning for å ha en sjanse til å unngå de verste konsekvensene av den klimakatastrofen vi er i ferd med å påføre oss selv. Problemet er at de færreste av oss har nok kunnskap om og forståelse av den relative risikoen mellom atomkraft og andre typer kraftproduksjon til å vurdere konsekvensen av dette valget på en korrekt måte. Slik blant annet Slovich påpekte, er det ikke nok å ha korrekt informasjon. Vi kan gjenta fakta om trygghet ved atomkraft sammenlignet med andre energiformer til vi blir blå i ansiktet. Men likevel vil folk føle at atomkraft er mye verre. Mye av årsaken til dette er nettopp hvordan media og populærkulturen former vårt verdensbilde og vår risikoopplevelse. Media former vårt verdensbilde. Da jeg bodde i Kenya 1984-1986, opplevde jeg noe merkelig. Det vil si, opplevelsen kom først og fremst da jeg flyttet tilbake til Norge. Da jeg snakket om Afrika, som de fleste litt diffust kalte det, ble flere av mine klassekamerater svært overrasket over at jeg beskrev Nairobi som en storby med høyhus, trafikk, supermarkeder og, vel, moderne teknologi etter datidens standard. Dette skurret for mine venner, fordi Afrika var vel bare ørken og sult og fluer og fattigdom. Afrika var jo primitivt, og alle hadde det vondt der nede. Det var det inntrykket de hadde fått fra TV. Kanskje ikke så rart gitt at dette var midt i den massive mediedekningen fra sultkatastrofen i Etiopia og Live Aid-aksjonen. Det som fylte TV-skjermene og avisforsidene var sultne barn med bulende mager og radmagre mødre som viftet bort fluer utenfor de rødsvidde jordhyttene. Det var fattig, det var øde, det var lidelse, og det var en ekstremt primitiv tilværelse. Slik var Afrika. Like interessant var det å oppleve at mine kenyanske og indiske klassekamerater
trodde at alle i Europa og USA levde i stor slotte palasser med fine luksusbiler, diamantsmykker som ble brukt til hverdags, og ingen trengte å jobbe. Vi var født rike og levde i luksus. Men bildet de hadde av nordmenn stammet også fra TV. Det de så fra våre liv var TV-seriene Dallas og Dynastiet. Blake og Crystal Carrington, så vel som J.R. Ewing med familie, definerte den vestlige livsstil for mine kenyanske venner, akkurat som sultkatastrofer definerte afrikansk hverdag for mine norske venner. Vi får riktignok et mer balansert bilde av verden i dag, med all tilgang vi har på informasjon via internett og 100 TV-kanaler, enn mine venner med kun NRK fikk midt på 80-tallet. Men selv i dag har mange store vrangforestillinger om hvordan verden egentlig ser ut. Media forvirrer oss. Med mindre vi aktivt leter og har en spesiell interesse for et tema, får vi gjerne bare med oss den lille fliken av informasjon som er i nyhetsbildet til enhver tid. Primært krig, sult, elendighet, fattigdom og tragedier. Det påvirker vårt inntrykk av hvordan livet er i mange deler av verden, og det former vårt bilde av den stereotypiske flyktning, som helst bør være kledd i filler og slett ikke ha smarttelefon. Negativ hjerne. Media påvirker også våre følelser og inntrykk på andre områder. Mange er for eksempel redd for å fly. Tallene spriker en del, men ifølge Store norske leksikon lider rundt 5% av befolkningen av flyskrekk, mens rundt 15-20% føler ubehag ved å fly. Andre studier har funnet at mens 5% har flyfobi, er det så mange som 40% som føler moderat til sterk angst når de flyr. Likevel vet vi at risikoen ved å fly er langt lavere enn den er ved å kjøre bil til flyplassen. Ja, risikoen for å dø er faktisk større mens du er på flyplassen enn hva den er etter at flyet ditt har lettet fra bakken. De fleste av oss vet det er slik, men ubehaget ved å fly blir vi ikke kvitt. Slik irrasjonell frykt er ofte vanskelig å bekjempe med fakta og statistikk alene. Det handler om noe mer. Et ubehag som springer ut av et instinktivt behov for å beskytte oss selv, kanskje en manglende følelse av kontroll når vår skjebne er overlatt til en ukjent pilot og mange tonn med teknologi som kan svikte, heller enn fra en rasjonell vurdering av risiko. Vi frykter også terror. En undersøkelse utført i 2014 viste at rundt 1 av 4 nordmenn fryktet terror på norsk jord. En nyere europeisk undersøkelse utført tidlig i 2016 viste at i flere europeiske land rangerte 30-40% av befolkningen terror som en av de 3 sakene de var mest bekymret for. Dette på tross av at risikoen for å bli drept i et terrorangrep er tilnærmet lik null. Eller som Daniel Kahneman har formulert det. Til og med i land som har vært mål for intense terrorkampanjer, som for eksempel Israel, kommer de ukentlige tallene for ofre ikke i nærheten av antallet mennesker som dør i trafikken. Ja, risikoen for å bli drept av et fallende TV eller møbel hjemme i huset ditt, eller bli kvalt av å spise en hotdog eller et eple, for ikke snakke om å bli drept av en ku, er faktisk større enn risikoen for å bli drept i et terrorangrep. Det er altså utallige måter folk dør på som anses som dagligdagsaktiviteter, men som svært få mennesker frykter. Antall terrorangrep og terrorrelaterte dødsfall er også lavere i dag enn det var for noen tiår siden. Likevel regnes terror av mange som en av de største truslene i manges liv og hverdag. Så hvorfor er det slik? Igjen er det nok mange faktorer som spiller inn, men media har helt klart en effekt på oss. Tilbake til psykolog Kahneman. Kahneman mener at nyhetsmedienes uproporsjonale fokus på tilfeller av terrorisme i vestlige land forsterker slike feilaktige inntrykk. Som han forklarer i sin bok Thinking, Fast and Slow, blir ekstremt levende bilder av død og ødeleggelse fra terrorangrep forsterket av mediefokus og hyppig konversasjon, noe som etterlater oss med svært tilgjengelige minner av slike hendelser. Når folk som har vært eksponert for slik mediedekning senere skal vurdere hvor sannsynlig terrorisme er, vil disse hendelsene huskes lett, og dermed vil de også tilordne dem en sannsynlighet som er skrudd for høyt. Etter den japanske bombingen av Pearl Harbor i desember 1941
ga president Roosevelt ordre om at alle personer av japansk opprinnelse kunne fjernes fra områdene California, store deler av Washington og Oregon med makt. Mer enn 100 000 japanere ble sendt til amerikanske interneringsleirer, og den rasistiske propagandaen mot japanere florerte. Det medførte et vanvittig hat mot denne folkegruppen, og amerikanere ble svært mistroiske og fiendtlig innstilt til alt som hadde med Japan og japansk kultur å gjøre. Konsekvensen av denne propagandaen var grusom behandling av mange asiatiske amerikanere. Undersøkelser viste at den jevne amerikaner støttet bruken av interneringsleirer, et tiltak som også fikk sin støtte i amerikansk høyesterett. Det skulle gå mer enn 40 år før en amerikansk president beklaget behandlingen av asiatiske amerikanere og betalte ut økonomisk kompensasjon til de berørte. I tidsskriftet Neuroanthropology skriver Mallory Meter og Jacob Minow om den amerikanske frykten i artikkelen «Be Afraid, America», «Be Very Afraid», «The Effect of Negative Media», og peker på hvordan vi etter 9/11 ser mye av det samme skje på nytt, men denne gang rettet mot en helt annen gruppe, muslimene. Sitat. Nå, rundt 60 år etter denne grove urettferdighet, ser vi at en annen form for rasekonflikt er økende. Vi har enda ikke tvunget noen arabiske amerikanere til å flytte, men den økende frykten og hatet er noe man nesten kan ta og føle på. Historier om rasisme mot muslimer er utbredt i nyhetsbildet, slik som mannen på en buss til Chicago som ble tvunget til å gå av etter han fortalte bussjåføren han var fra Irak, eller mennene som ble tvunget til å forlate et fly etter en annen passasjer som tidligere hadde sett dem be, sa de oppførte seg mistenkelig. Det er det samme over hele landet. Mange arabiske amerikanere gjør navnene sine mer amerikanske, eller endrer dem fullstendig. Til og med araber som har vært der i mer enn 50 år føler presset. Sitat slutt. Denne frykten innprentes i stor grad i oss gjennom medias skjeve utvalg av nyheter. Sitat. Hver kveld ser vi de nye dødsfallene fra Irak-krigen. Hver kveld ser vi et nytt angrep fra en selvmordsbomber. Hver kveld ser vi volden fra Midtøsten, og det bidrar til en økende frykt som forsterker følelsen av at ingen er trygge. Statsviter Michael Suleiman sier at diskrimineringen mot arabiske muslimer er tilnærmet uunngåelig, hos en befolkning bombardert med bilder av vold i Irak og formidling av det president Bush kalt islamsk fascisme. Sitat slutt. Problemet er ikke at nyhetene lyver eller rapporterer direkte feil. Problemet er at rapporteringen er så ensidig. Skjevheten i favør av det negative påvirker oss. Ikke bare fordi vi blir eksponert for flere negative inntrykk enn positive, men også fordi studier har vist at hjernen vår responderer kraftigere på negative inntrykk enn på positive. De påvirker oss mer, og de huskes bedre. Det er lite fokus på alle de muslimske innvandrere som er en fredelig og produktiv del av det europeiske og norske samfunn. Men når radikale islamister gjennomfører et terrorangrep, fyller det alle mediekanaler i lang tid. Vi blir innprentet med at islam er ensbetydende med terror. Ja, vi vet rasjonelt sett at de fleste muslimer er fredelige folk som tar like mye avstand fra denne terroren som det vi gjør. Men det kontinuerlige medietrykket av islamistiske udåder terroriserer vår amygdala slik at islam assosieres med fare. Det krever en del kognitiv energibruk for å overvinne de primitive instinktene og forstå at verden egentlig er ganske annerledes. Det krever at man tyr til det Kahneman kaller system 2-tenking, altså den mer analytiske og rasjonelle tenkingen som krever mer energi og aktivt hjernearbeid, heller enn å slå seg til ro med den intuitive, umiddelbare og late system 1-tenkingen. Meter og Minow sammenfatter det slik. Våre oppfatninger formes av den informasjonen vi har tilgjengelig. Media styrer i stor grad hvilken informasjon vi har enkel tilgang til, og det har konsekvenser for vår verdensanskuelse. Hvis det meste av informasjonen vi får om muslimer fremstiller dem i et dårlig lys, er en økende rasisme forståelig, om enn så forkastelig. Da har jeg holdt på i nesten en time, så jeg tror rett og slett jeg stopper der. Det gikk jo greit så langt. Jeg håper dere synes det var underholdende. Jeg fortsetter i morgen klokka 9. Ut fra den hastigheten dette tar, så blir det noen dager med lesing.
Men dere finner som sagt episoden blir liggende inne på facebook.com/saksint eller på min YouTube-kanal Tvilsomt med Kjomli. Hyggelig om dere liker begge de sine og abonnerer på kanalen min på YouTube. Så, som sagt, bøgene mine kan kjøpes på kjomli.com/bestill. Så håper dere vil anbefale andre å høre denne episoden og kanskje delta live i morgen. Spre gjerne ordet, del på Facebook og Twitter og alle andre plasser dere kan. Så håper jeg vi ses igjen i morgen. Takk for meg.